Hei alle sammen! Dette er en viktig video fordi den handler om nødnummer i Norge. Vi har tre sånne hovednødnummer, 110, 112 og 113. Og i denne videoen skal jeg snakke om hvilke numre du skal ringe når det oppstår en nødsituasjon. En nødsituasjon, eller nød, det betyr noe som er sånn akutt. Da må det skje noe nå. Sånn, en nødsituasjon, det er en situasjon der man ikke kan vente, der det er noe som haster veldig. Og da har vi disse her tre nødnummerne. Okay? Det er litt forskjellige numre i forskjellige land, men jeg vil gjerne at du lærer deg disse her i Norge, hvis du ikke kan de utenatt. Å kunne noe utenatt betyr at du bare husker det. Du trenger ikke se på notater eller noe sånt, du har det i hodet. Så 110 ringer du hvis det er brann, hvis du opplever at det er brann i hjemmet ditt eller i et annet hus, eller noe sånt, da ringer du 110. 112 er for politi og alle ting som har å gjøre med politi, altså hvis noe har skjedd med deg, sånn at noen har gjort noe mot deg, eller hvis du ser noen som gjør noe kriminelt, et eller annet sånt, da ringer du 112, og da kommer du til politiet. Og 113 ringer du hvis du trenger øyeblikkelig medisinsk hjelp, altså hvis du trenger ambulanse, da ringer du 113. Jeg vet jo det at en del av dere kommer fra land der man ikke kan stole på disse forskjellige, hva skal vi si, etatene. Altså man kan ikke stole på politiet, man kan ikke stole på at ambulansen kommer fort nok, for eksempel. Men jeg vil jo si at vi er veldig gode på det her i Norge. Min erfaring og min opplevelse har vært at hvis jeg for eksempel har ringt etter ambulanse, så kommer de veldig fort. Altså, man snakker med dem på telefon, og mens man snakker så sender de en bil, så det går veldig fort. Da jeg bodde på Zanzibar, for eksempel, i Østafrika, da var det jo situasjoner, for eksempel bilulykker og sånn, der man trengte å få en ambulanse veldig fort, men det tok kanskje 2 timer, 3 timer. Så der var ikke systemet noe bra i det hele tatt, og folk døde fordi de ikke fikk rask hjelp. Jeg opplever at systemet i Norge er veldig bra, og du kan stole på at de svarer, og at de kommer så fort de kan. Det er jo noen steder i Norge som er veldig langt fra på en måte større byer og sånn, og da må du jo av og til for eksempel bruke ambulanse, sånn helikopter, ikke sant? Norge er et langt land, og et land med mange øyer for eksempel, og mange små steder, så det kommer litt an på hvor man bor, og hvor fort for eksempel brannbil, politibil og ambulanse kan komme. Men de kommer så fort de kan. Det som er viktig da er at du snakker rolig, og at du forklarer så godt du kan. At du forteller hvor du er, forteller hva som har skjedd, og at du på en måte prøver å holde deg rolig. For hvis du snakker veldig fort og mye, og så kanskje har du litt dårlig norsk for eksempel, så blir det veldig vanskelig for dem å forstå hva som har skjedd. Det er også noen andre numre, som det er flere sånne nødnumre, men jeg tar også med 116-117, da kommer du til legevakt, og da blir du satt videre til legevakta på det stedet der du bor. Okay? Så legevakt er ikke så akutt som ambulanse. Ambulanse er virkelig, du må komme nå, eller så skjer det noe veldig, veldig ille, men likevel. Og så er det 22-59-13-00, dette er giftinformasjon. Og det er kanskje nytt for dere. La oss si du har et barn som har, jeg vet ikke, jeg husker søsteren min en gang. Hun drakk sånn tennvæske. Du vet, sånn, det ser ut som vann, men det er ikke vann. Det er sånn du har på peisen når du skal tenne opp i peisen, ikke sant? Du spruter sånn, pssst, og så tenner du på, og så brenner det, ikke sant? Så pappaen min hadde en sånn flaske med tennvæske, og søsteren min var liten og trodde det var vann, så hun drakk, tok en stor slurk. Og jeg tror hun spytta ut mye, men hun fikk også mye ned i halsen. Og da ringte mine foreldre til giftinformasjon. Da må du fortelle hva er det du har spist, eller noen andre har spist eller drukket, hvor mye,
Og så forteller de deg hva du skal gjøre. Kanskje det ikke er så farlig, kanskje du bare trenger vann eller noe sånt. Eller kanskje du må ringe til ambulanse hvis det er noe akutt. Det er jo særlig med små barn som spiser ting eller drikker ting de ikke skal spise og drikke. Eller at noen for eksempel har tatt noe for å skade seg selv, for eksempel. Drukket rød sprit eller et eller annet som man ikke skal drikke. Da er det også giftinformasjon som man ringer til og spør de hva man skal gjøre. Det er en app som jeg vil anbefale for dere. Den appen heter, den er sånn som dette, ser dere, Hjelp 113. Den har jeg lastet ned. Det er Norsk Luftambulanse som har den appen der. Gratis app. Og hvis du ringer da til nødnummeret, altså nødtelefon, via den appen, da får de automatisk vite akkurat hvor du er. For den er koblet til liksom kartet på telefonen din, på koordinatene. Hjelp 113. Så nå skal jeg gå inn da på Hjelp 113. Jeg har lastet den ned. Da går jeg inn, og da ser du her, jeg vet ikke om dere ser, da ser du da 113 for ambulanse, og så 110 for brann, og 112 for politi. Da kan jeg bare trykke på knappen, jeg skal ikke gjøre det nå. Men jeg kan bare trykke her på 113, og da ringer jeg direkte til ambulanse, ikke sant? Og så står det også her oppe legevakt, kan jeg også trykke på den. Så last ned den Hjelp 113 gratis app. Ok? Det er veldig viktig at dere kan disse numrene nå. Skal vi ta det en gang til? 110, det er brann. 112 er politi. Og 113 er ambulanse. Ja. Så lær deg det utenat, og sørg for at du husker det. At du ikke trenger å se på telefonen eller noe. Dette skal du ha her oppe. Det er veldig viktig. Ok, ta vare på deg selv, og takk for at du så på min video.